Nå skal vi se hvordan vi kopierer tekst fra internett inn i Microsoft Word. Aller først så trenger vi en tekst å kopiere. Jeg går ut og finner en webside. Her har jeg en webside, og jeg merker den delen av websiden jeg ønsker å kopiere. Og så tar jeg Ctrl-C, som er hurtigtasten for å kopiere, eller så høyreklikker og velger kopiere på denne måten. Så går jeg tilbake til Microsoft Word. Og det som er nytt de siste årene i Word, det at det er tre måter, i hvert fall tre måter, å lime inn tekst på. Jeg skal vise de tre forskjellige nå. Først så setter du innsettingspunktet der du vil ha teksten inn, og så høyreklikker du, og så velger du, her er det tre alternativer. Den første, den heter behold kildeformatering. Og da ser du at den originale skriftstørrelsen, fontene, blir intakt sånn som de var ellers. Da trykker jeg på den, og da er limt inn den teksten slik som den var opprinnelig. Nå skal jeg vise den andre, den heter flettformatering. Da går jeg igjen inn, for denne teksten den ligger på utklippstavla mi, jeg kan lime den inn på nytt igjen, så høyreklikker jeg, så velger jeg den nummer to. Legg merke til at når jeg går med muspilet oppe på, så får jeg en forhåndsvisning av hvordan det skal se ut. Hvis jeg trykker på den, så ser jeg at her får jeg egentlig den fonten som er standard i dokumentet mitt, men jeg får også ta vare på linker, eller hyperlinker som var i originalteksten. I den siste alternativet som heter behold bare teksten, er når jeg høyreklikker der, velger A her for å lime inn bare teksten, så kommer stilen normal inn, og alle linker som var i originalteksten ble slettet. Husk på, når du skriver akademiske tekster, så er det viktig å sitere hvor ting er fra, så jeg tar alltid og går inn og kopierer URL-en, altså internettadressen, til den websiden jeg kopierte fra. Den putter jeg inn under kilde. I det øyeblikket jeg trykker på avstandstasten eller enter, så blir denne linken aktiv. Og så pleier jeg også å sette inn dato da jeg leste eller kopierte den. Da bruker jeg funksjonen sett inn, dato klokkeslett, og her har jeg mange forskjellige formateringer, og jeg velger denne og sier OK.